Kapasiteten i barnevernet er sprengt. 9 barnevernsledere sendte denne uken et varselbrev til staten der de beskriver situasjonen som fortvilende. Siden i fjor høst har staten brutt loven 60 ganger ved å ikke hjelpe de kommunale barnevakttjenestene med å plassere barn utenfor hjemmet når det trengs. Kjersti Toppe, barne- og familieminister fra Senterpartiet, du har sagt til Aftenposten at det ikke er aktuelt å gi mer penger til barnevernet før oktober. Hva får deg til å tenke at barn i nød kan vente til oktober? Jeg har ikke uttalt det til Aftenposten. Det er overskrift i Aftenposten. Jeg har vist deg hvordan pengene normalt blir bevilget i vårt system. Men det er jo klart at bistandsplikt til barnevernet, den kan en ikke avvise med tanke på økonomi. Den gjelder jo. Blir det med for å bruke barnevernet, så tar vi det i de rundene som er normalt, men det er jo klart at vi trenger mer ressurser, og vi skal få på plass den kapasiteten som trengs i barnevernet. Det skal ikke være sånn at barn som trenger hjelp i institusjonsbarnevernet ikke får det. Mener du at det er feil, den overskriften til Aftenposten, at du ikke på noen måte vil gi noen akutt pengehjelp før oktober og statsbudsjettet? Ja, jeg har redegjort for, og det er jo også kjent gjennom NRK, at jeg har nå i forrige uke hatt flere møter, både med aktører, med fagorganisasjoner, statsforvaltere, for å få oversikt over situasjonen. Og jeg har bedt direktoratet om å lage en tiltaksplan som på kort sikt skal få opp kapasiteten, og som skal sikre beredskapen gjennom sommeren. Og vi er nå i sluttavklaringen av den, og da vil vi selvsagt også ha noen økonomisk side, men det må jo vi ta, fordi at vi har et ansvar både etter loven og ellers for å ivareta barn som er i en akutt krise. Så det kan komme før oktober? Det er jo klart at penger vil jo da komme som en overskridelse av budsjettet. Så når planen kommer, så vil det komme klart frem at det er bistandspliktet som gjelder. Men problemet er jo ikke penger her og nå. Det kommer penger i revidert, men det som er problemet nå, det er jo at det ikke finnes nok plasser. Så det er ikke penger som er hindret akkurat nå, men vi ser også nå på mange ulike tiltak for å få opp plassene og for å få tiltak på plass på kort sikt. Tage Pettersen, stortingsrepresentant fra Høyre, hva mener du er årsaken til problemet nå? Jeg synes vel egentlig Toppe var inne på det i den siste setningen, at det er ikke pengene som er utfordringen akkurat nå, men det er antall plasser, og det er jo en konsekvens av en villet politikk fra Toppe og fra regjeringen. For så vidt slått fast i Hurdalsplattformen, men ikke minst har SV fått utrolig stort gjennomslag på dette området innenfor barnevernsfeltet, og de velger altså å bruke pengene på å fase ut de private aktørene, uten å ha fokus på at det er flere barn som nødvendigvis får hjelp av den grunn, men man ønsker at det er andre mennesker i andre uniformer som skal levere tjenesten, og det er klart at det er en av utfordringene, og derfor så har også en del av de private tilbyderne tatt de signalene og skalert ned sin drift, og derfor så er man nå i en skvis i forhold til at antall plasser er for lite i forhold til det som er behovet. Så er det jo flott at Kjersti Toppe i forrige uke inviterte de private aktørene inn til et møte og spurte om de kunne være med å hjelpe, men det er jo det som er utfordringen hele veien, at denne regjeringen ber de private stille opp når det er krise, og så vender de det ryggen så fort krise er løst. Kjersti Toppe, også direktoratet sier til Aftenposten at det er blant annet færre plasser til private som er grunnen til at det er en mye verre situasjon i år enn i fjor sommer. Ja, det er en barnevernstjeneste som i dag blir drevet med for stor risiko. Det er blant annet et resultat av at det har blitt bygd opp et system der en i veldig stor grad er helt avhengig av private kommersielle aktører for å stå for grunnberedskapen for barna med de største behovene. Det er jo den endringen vi skal få til, en omstilling, sånn at vi får bygd opp kapasiteten i det offentlige barnevernet. Det som er grunnen til den kritiske situasjonen vi står i nå, det er at det har vært en veldig stor økning i antall barn som har blitt søkt inn, en økning på opp mot 40% på enkelte plasser
seg fra i fjor til i år, etter år med reduksjon i behovet. Vi ser også en veldig stor økning i problemene rundt hvert enkelt barn, altså at de trenger mer omfattende hjelp. Og så har vi for lite plasser på, særlig på akuttplassene og behandlingsplassene. Og slik situasjonen er nå, så går vi selvsagt ut både i det statlige aktørene, men også både ideelle og kommersielle, for å se hvordan vi kan øke kapasiteten på kort sikt. Men den langsiktige omstillingen, den står jo fast, fordi at jeg mener at det er helt uakseptabelt å drive slik Høyre ønsker, at vi skal ha et barnevern, et akuttilbud, der vi ikke har beredskap i det offentlige, men må sende hvert enkelt barn ut på anbud. Det er en politikk som vi ønsker å endre på, men det vil selvsagt ta litt tid, for vi må jo sikre tilbudet til barna her og nå, og vi må få bygget opp tilbudet i det offentlige altså, først. Direktoratet sier til Aftenposten at denne omstillingen har gått så fort, og det er også en del av krisen i det private, Tage Pettersen, eller krisen med kapasiteten. Er du enig i at dere la barna ut på anbud? Nei, overhovedet ikke. Jeg vil jo si at den miksen vi har hatt mellom offentlige, ideelle og private tilbydere har jo eksistert under skiftende regjeringer, helt siden Gro Harlem Brundtland sin regjering på 90-tallet, hvor de private ble invitert inn, også den gang faktisk for å løse en krise, og så har det blitt værende der etterpå også de siste 8 årene med rød-grønn regjering. Og bare for å være tydelig, vi snakker både om fosterhjem i privat regi og også institusjonsplasser. Ja, nå snakker vi for så vidt om institusjoner i denne debatten her, men det har også skjedd en lovendring fra 1. juli som gjør det vanskeligere å rekruttere også private fosterhjem, så det er klart at det er jo en del av den store utfordringen her, og denne regjeringen har så langt brukt godt over 200 millioner kroner på fase ut i private, og det er klart at da har jo de private tatt de signalene og funnet ut at de må gjøre noe annet for å få sine bedrifter å gå rundt, og det er klart at da står jo ikke de plassene der når Kjersti Toppe trenger det i dag. Men nå virker det som også at det er annerledes, at det er flere som trenger hjelp, og ja, de trenger mer hjelp enn før, de som trenger det. Og det er klart at når flere trenger hjelp, samtidig som regjeringen fører en politikk hvor altså en av de største aktørene som har bidratt til barna og unge som har vært mest sårbare og med mest sammensatte diagnoser skal fases ut, så er det klart at da står vi i en enorm skvis som vi merker akkurat i disse dager. Og det er egentlig nå vi ser hvor feilslått regjeringens politikk er med det målet man har satt seg i Hurdalsplattformen og i forhandlingen sammen med SV. Så Toppe, her er det rett og slett uenige, men flere barnevernsledere frykter jo at noen barn ikke vil få et akutt tilbud i sommer. Hvilke strakstiltak ser du for deg når du så har møtt alle? Det er flere ting vi skal gjøre, og en ting som allerede er innført, det er at vi presisere kravene til kompetanse og en del unntaksordninger, for eksempel på nattevakter og andre små stillinger. Det har blitt etterspurt, det ble tatt opp på møte, og der leverer vi. Det kan øke kapasiteten på kort sikt. Og vi skal også komme med en helhetlig plan, og den blir vel også offentlig. Den har gått ut i tjenestene, men den skal bli offentlig rett over helga, og det tror jeg vil være en bra ting å styre etter, for jeg tar denne situasjonen på veldig alvor. Når det gjelder dette velferdsmikset til Høyre, så er det jo det en grei politisk uenighet, men det som jeg mener også Høyre burde tatt inn over seg, det at i dag så er det slik at tilbudet til de barn i barnevernet med aller størst behov, aller størst problembelastning, der blir det drevet av kommersielle tilbydere i altså flertallet, altså over halvparten av andelen blir drevet i kommersiell regi. Og det kan jo ikke være slik at den skal drive akuttilbudet til barn i krise på anbud. Og jeg sammenligner dette med at det er som om en skulle drive akuttilbud på sykehusene våre i kommersiell regi. Og der foreslår en gang ikke Høyre, men altså i barnevernet så har altså Høyre en lavere ambisjon, og det synes jeg er veldig ugreit. Vi lar Tage Pettersen svare kort. Hva bør regjeringen gjøre på kort sikt? Nei, det regjeringen bør gjøre er jo faktisk det de gjør i disse dager, å si at nå trenger vi både offentlige, vi trenger ideelle og vi trenger private for å hjelpe til å løse den utfordringen barnevernet står i både i dag og også i morgen. Tage Pettersen på Stortinget fra Høyre og Kjersti Toppe, barne- og familieminister med oss fra Bergen.